også fordi det er sommer. Ikke at en alltid skal tenke på det, men også på vanlige dager kan noe uvanlig skje. Da er det godt å vite at det alltid står noen parat til å hjelpe. Fra Lindesnes til Svalbard er mer enn 10 000 kvinner og menn i 260 Røde Kors hjelpekorps villige til å rykke ut når det måtte trenges. Patrulje som går inn med den begrensningen her. Ja. Inn mot Åmotdammen her. Inn mot Åmotdammen, den ene. Og så den andre går inn da mot... Politiet har fått melding om at en person er forsvunnet. Hjelpekorpset skal delta i ettersøkingen. Still opp her, lagvis. Laglederen kan bare hente utstyr. Som dere vel har fått beskjed om av laglederen allerede, så skal vi ettersøke området inn mot Olavsetra etter Per Nilsen. Laglederen har fått signalementet, og de har også fått tildelt sine teiger. Radiosambandet, der går jeg på 7-1. Første lag har 7-2. Sommerstid er det selvsagt mindre farlig å gå seg vill. Men om det nå skulle være et barn eller en gammel og hjelpeløs som er blitt borte og som virrer rundt i Vieskogen. Hjelpekorpset skal finkjemme et veldig område. Rutinen er omhyggelig innøvd. 7-1, dette er 7-2 gang. 7-2, dette er 7-1. Melding, vi har nå kommet til Olaputten. Ingen spesielle funn. 7-2, dette er 7-1. Ja, dette er 7-2. Dere skal fortsette innover til Åmotdammen. Melding mottatt. Denne gangen gikk det bra til slutt. Men verre ting kan skje. Ofte vil det være nødvendig med øyeblikkelig hjelp før den forulykkede kjøres til sykehuset. Denne assistansen kan hjelpekorpsets folk gi. Den kan være avgjørende for pasientens videre skjebne. Politi, legevakt og hjelpekorps samarbeider ved trafikkulykker fordi hjelpekorpsene disponerer ca. 1/3 av landets ambulanser til lands og til vanns. Ved trafikkulykker, som så ofte ellers, kan det bli nødvendig å gi pasienten blodoverføring. Blodgivertjenesten er en annen del av den mangesidige virksomhet Norges Røde Kors driver, og blant de tusener av blodgivere er det selvsagt også flere Røde Kors-medlemmer. Å gi blod er en enkel og helt ut ufarlig sak her i landet. Og for sikkerhets skyld, det gjør ikke vondt. For mange Røde Kors blodgiversentraler gjelder det imidlertid at de mangler det nødvendige antall blodtyper. Du kan kanskje hjelpe. Blodgiverne blir omhyggelig kontrollert, de får den beste behandling både før, under og etter blodgivningen, og ved å gi av sitt overskudd er de med på å føre livet videre. Nå, her står det vel ikke nettopp om livet, skjønt man kan ha sine mistanker slik blodet av og til kommer i kok. Hjelpekorpset er her likevel, for sikkerhets skyld. Vakttjeneste på større idrettsarrangementer og forresten flere andre steder der mange folk er samlet, hører også med til hjelpekorpsenes oppgaver. Og det kan bli bruk for dem. Et ekstra poeng forresten. Røde Kors-folkene trer hjelpende til blant dem som ellers ville ha vanskelig for å følge et idrettsstevne på nært hold. De sørger for transport til og fra stadion,
Og dette hjelpekorpset har dessuten en spesialkonstruert bil som kjører handikappede for eksempel til og fra legeundersøkelse eller arbeidssted, som frakter dem trygt gjennom farlig trafikk. Vi har gjort oss avhengige av maskinene, men det hender at de eller mennesket svikter. En katastrofal ulykke, en buss og et tog har kollidert. Et større antall mennesker er såret, flere av dem livsfarlige. Politiet er alarmert først. Derfra er meldingen gått videre til brannvesen, sykehus, blodgiversentral og selvsagt til hjelpekorpsene. Det er flere av dem denne gangen. Omfanget tilsier det. Nå skal de settes på prøve. Ja, for det er bare en prøve. En realistisk øvelse på noe som kan bli virkelighet. Kanskje vil noen si at realismen er overdrevet. De tar helt sikkert feil. Dette er ingen lek for voksne. Det er et forsøk på å lære de frivillige hjelpekorpsfolkene å ta en hvilken som helst situasjon på kort varsel og med stor fatning. Det er innøving av samarbeid mellom mange institusjoner og mange mennesker. Det koster tid og penger, men begge deler er vel anvendt her. Neste gang kan i alle fall tiden være helt ut avgjørende. Godt i alle fall at det denne gangen bare var en prøve. Hjelpekorpsfolkenes arbeid er frivillig og gratis. Hvor mange millioner kroners arbeidsinnsats representerer om man ga dem vanlig timebetaling, er uvisst. Men det kan jo være godt å konstatere at det hender arbeidet i et hjelpekorps har sine behagelige sider. Sommer, sjø, glade mennesker. Og en badevakt kan nyte det alt sammen. Men om alle andre synker hen i ubekymrethet, så skal dessverre og heldigvis de badevoktene hjelpekorpsfolkene ikke gjør det. De får holde hodet kaldt selv om bena er varme. Mange og lange undervisningstimer har gjort hjelpekorpsenes medlemmer skikket til de forskjellige oppgaver de har tatt på seg å løse. Opplæringen er omfattende og krevende. Med seg inn i hjelpekorpset tar medlemmene dessuten verdifulle kunnskaper fra sine egne yrker. Men ofte vil de måtte trenge hjelp fra eksperter. Som for eksempel når det gjelder snøforskning. Redningstjenesten på fjellet krever også teoretisk bakgrunn. Og det kan da også danne seg et lag oppå dette igjen som er mer isaktig. Kanskje er hjelpekorpsenes innsats i fjellet vinterstid den siden av arbeidet folk flest kjenner til. Ennå husker nok mange ulykkespåsken for noen år siden. En gjør vel i å legge seg fjellreglene på minnet. Det kan jo være bare gnistrende vakkert og hvitt. Men denne familien har husket å varsle vennene på hytta om når de regner med å være fremme. Og så kommer uventet vær. Det banker opp i nord. På hjelpekorpsets hytte er vaktholdet konstant. Røde Kors hovedkvarteret Gol. Ottersen, et øyeblikk. Meldingen om at familien er savnet har nådd sambandssentralen. Politiet er koblet inn. Det var et vitne som hadde sett disse to skiløverne inn på dette vattnet her. Er det noen slags løype som går der? Ja, det går en løype den veien som de kan ha tatt, og det går en løype den veien som de kan ha tatt. Ruta de tre skulle gå er noenlunde kjent, og etter en kort konferanse gjøres det klart til utrykning. Dette er 370. Har du noen melding til meg? Jeg befinner meg nå nordvest for Ørterhøgda, men har ikke sett. Over. Kan du da bare fortsette i nordlig retning og gi rapport om cirka et kvarters tid?
En patrulje har funnet sporet etter de tre, og over radio gis det beskjed til sambandssentralen om at man er på rett vei. Bra, Sola. Jeg savnet det funnet i godt behold. Også denne gangen endte det godt, fordi det sto noen parat til å hjelpe. For å kunne yte rask og effektiv assistanse, har Røde Kors tatt alle mulige tekniske hjelpemidler i bruk. Det er ikke nok med omfattende kunnskaper i førstehjelp. Gjennom spesialøvelser trenes korpsmedlemmene blant annet opp til å utnytte et hvert transportmiddel i redningstjenesten. Enten det nå er provisorisk, eller som i dette tilfellet, spesialkonstruert. I mange tilfeller har nettopp helikopteret vist seg å være uunnværlig for gjennomføringen av redningsaksjoner. Helikopteret kunne også komme til nytte om dette ikke hadde vært en øvelse. Til lokalisering er det fremragende, men her er flyvrakets posisjon kjent, og Røde Kors-folkene skal først og fremst trenes til å behandle de forulykkede riktig og raskt før transporten til sykehus. Nok en gang kan man kanskje skremmes av realismen i en slik øvelse, men erfaringene sier at den er nødvendig. I vårt høyt teknifiserte samfunn kan ulykken når den først er ute være verre, sterkere, mer skremmende enn noen gang før. Faren for å beherskes av teknikken i stedet for å beherske den er alltid der. Eksemplene på at den svikter dukker stadig opp. Dette kunne vært ett slikt eksempel. Det kan kanskje synes merkelig at noen bruker så mye av sin fritid til å forberede seg på det verste. Men en dag kan man komme til å bli glad over at de gjør det. Selv på vanlige dager kan noe uvanlig skje. Fra Lindesnes til Svalbard står mer enn 10 000 kvinner og menn i 260 Røde Kors hjelpekorps villige til å rykke ut når det måtte trenges. Frivillig og uten vederlag.